Vi skal egentlig begynne med våren i Bergen. Og så skal vi ta oss en tur til Antarktis. Dette er et av de vakreste symbolene på våren i Bergen. Blomstrende kirsebærtrær. Mer eksotisk kan det knapt bli i regnbuebyen. Rosa blader drysser. Vi går der og nyter våren og tenker fantastisk at noe så eksotisk kan blomstre på 61 grader nord. Og i hundrevis, tusenvis av år, så har vi i Japan gått under kirsebærtrærne. Den første dagen når de blomstrer i Kyoto, er en kjempestor feiring. En feiring av våren, at livet starter på nytt igjen. Det er en så stor feiring at gjennom hundrevis av år har keisere og munker samlet data og skrevet ned den første dagen kirsebærtrærne blomstrer. Min kollega og meg samlet alle disse datoene og plottet de over tid og fant frem denne kurven her som ble publisert i vår. Som viser tilbake til år 800, keiserens notater om den første blomstringen i Kyoto, plottet mot hvilken dag på året blomstringen starter. Og i dette, jeg som elsker å forske på klima tilbake i tid, kan jeg lese middelalderens varmeperiode, den lille istid, hvordan dette har påvirket blomstringen av kirsebærtrær i Japan. Litt sol, litt endring i vulkanisme. Men så kommer vi frem til 1850. Og så ser vi at blomstringen av kirsebærtrærne i Japan skjer tidligere og tidligere, hvert eneste år. Og dette har skjedd uten at folk har tenkt over det, uten at man reflekterer over det. Tenk selv, hva er det med hensyn til klimaendringer som er ditt kirsebærtrær? Er det krokusene i hagen? Er det det at du ikke kan stå på ski lenger på påsken? Dette er et veldig sterkt signal. Et fantastisk datasett som setter menneske og natur og det som vi virkelig bryr oss om i en unik sammenheng. Mitt kirsebærtrær er Antarktis. Dette enorme, isolerte kontinentet dekket av is i sør, så langt vekk fra oss her vi sitter i dag og skal snakke om klima som finansiell risiko. Hvorfor har Antarktis betydning for oss? Hva er det vi skal bry oss om med dette enorme kontinentet? Jeg var der nede i februar, det var med Hurtigruten, jeg var invitert som foredragsholder. Og jeg har vært i Antarktis og disse regionene tre ganger før med 7 års mellomrom. Og jeg kan se enorme endringer på isdekkene som ligger på den antarktiske halvøy. Men også når vi her som gikk gjennom Beagle-kanalen, ser dette lysegrå feltet her, som bare for 7 år siden var dekket av store isbreer, som kalvet nesten ned i fjorden. Så både på fastland i sørlige deler av i Sør-Amerika og på den antarktiske halvøy, så ser man store endringer. Og det som er unikt med Antarktis er at det er rett og slett mixmasteren til havet. Her møtes alle verdens havstrømmer, sendes rundt Antarktis hvor de sterkeste vindene og havstrømmer er. Her får vannet nytt oksygen, her får vannet næring som går ned på dypet og fornyer alle verdens hav. Antarktis spiller en enorm rolle for fiskeriene langs vår egen kyst. Og det som er spesielt med Antarktis er at isen når kysten, og ute med kysten så er det det som vi kaller for isbremmer. De er delvis flytende og delvis fastfrosset i kontinentalsokkelen. Og disse isbremmene holder på mange måter isen i Antarktis tilbake. Og isbremmene er av enorme dimensjoner. Fronten her er nesten 300 meter høy. Det er kjempedimensjoner. Men veldig mye denne isen flyter, og skulle den brekke løs og dra ut i verdenshavene, så påvirker ikke dette havnivået. Men når isbremmene går, så er det som champagnekorken i en flaske går. For disse isbremmene, de holder på den antarktiske innlandsisen. Når isbremmene brekker opp og smelter, så vil breene på Antarktis sette fart, og de vil kalve, og det vil bidra til øket havnivå. Og jeg tror de fleste av dere har fått med overskriften om det som skjedde med det som vi kalles for Larsen-isbremmen på den østlige delen av den antarktiske halvøyen. Der kunne man følge denne sprekken som fra uke til uke utvidet seg, og man lurte på når tid kom denne bremmen til å gå. Larsen C, det er den tredje av Larsen-bremmene som nå brekkes opp.
I 95 i glasen A, som ligger vesentlig lenger nord. 2002 i glasen B. Og nå, 12. juli, brakk et stort bit av Larsen C. Og det var fantastiske bilder. Her er samlet inn fra fly og fra satellitter, hvor man da kunne følge med dimensjonene. Her har det et relief på 100 meter i denne sprekken. Og 6.7. og sprekken gått hele veien fra ut av havet, og man kunne da ha denne, dette svære islokket som brøt løs, på størrelse med Delaware, på størrelse med Wales, som brekker ut i havet. Og det vi vet er at isbreene som ligger bak denne Larsen-bremmen, de står for, når de nå har vært 10 cm øket havnivå. Men vi har mer i vente i Antarktis. Og her, dette bildet viser at her har du domen over Antarktis, så den er omtrent 3 km med is, som ligger der og presser. Og når flere av disse isbremmene går, så vil isen øke i hastighet. Spesielt Pine Island-breen, et stort felt som ligger i denne regionen her i Antarktis. Når denne bremmen nå snart brekker løs, og vi har sendt sonder inn, men for å se at det nå kommer mye mer varmt vann inn, den eroderes, den brytes ned, så holder den 10% av det vestantarktiske isdekket. Og da begynner vi å snakke om 1 meter til 2 meter med havnivå. En helt annen dimensjon. Og dette er det som skjer. Varmere havvann på grunn av global oppvarming kommer inn under bremmene, brekker de løs, de eroderer tilbake. Til slutt så forsvinner denne isskjelfen eller bremmen, og de store isbreene settes i bevegelse. Dette har enorm betydning. Og utfordringene som vi må jobbe med, og jeg ser frem til for diskusjonen, det er at dette skjer. Det er rett og slett nesten uhåndterlig å ta fatt i. Skal vi gjøre det, så kreves det enorme, store utslippsreduksjoner, hurtig, for å reversere det som skjer. Samtidig så har vi sluppet ut mye klimagasser. Vi har investert i flere graders oppvarming på slutten av dette århundret. Noe som også fordrer at vi må tilpasse oss. Jeg kom i går natt fra de franske Alpene og Côte d'Azur-kysten og vært der med 180 studenter i 10 dager, i et område som er preget av måneder med tørke. Samtidig, på andre siden av Atlanterhavet, så står folk til hals i vann i Houston. Vi ser disse enorme endringene. Og Kristin skal snakke mer om hvorfor de er der, og hvilke mønster vi ser rundt i verden. Men dette er ikke noe som vi kan ligge oss vekk fra lenger. Og det som var ekstra spennende for meg å se, det er en feltgeolog som går ut og ser og observerer og er øyevitne til dette over snart et langt liv i forskning. Men vi var på den store satellittfabrikken i Sør-Frankrike, Thalia, hvor de nå sender ut de nye issatellittene og havstigningssatellittene. Så vi sitter her og diskuterer isbremmene går i Antarktis, havnivåstigningen akselererer, noe som vil påvirke oss i generasjoner fremover. Tenk litt etter selv hva som er ditt kirsebærtre.